Hei, jeg heter Tom Frode, og jeg jobber i Gardena. I dag skal vi montere en Gardena robotgressklipper. Vi har her en hage på ca. 400 kvadratmeter. To områder her og der nede, forbundet med en smal passasje. I tillegg har vi noen hindre som huskestativ, sandkasse og trampoline, som er typisk for barnefamilier. Jeg har valgt en smart Sileno Life, for jeg ønsker å ha kontroll på robotklipperen på telefonen min. Og da kan jeg følge med på hva robotklipperen gjør, uavhengig av hvor jeg måtte være.